Hei sånn. Da er jeg kommet lite stykke på forflytningen. Jeg er i Hamarøy kommune og er på tur opp til et område som jeg har sett meg ut på kart og lest litt om på nett. Ikke så fryktelig langt å gå. 7-8 kilometer. Pulken er kjempehøy. Fullpakka med mat og godsaker. Så nå tenkte jeg skulle kose meg de neste 3-4 dagene. Så får vi se hvordan fisket er der oppe. Denne gangen så valgte jeg et mye lavliggende terreng enn sist. Jeg hadde litt lyst til å få opp på Beiarfjell igjen, men valget sto mellom 20 minus og 10 minus her. Så var valget ganske enkelt. Jeg har jo lyst til å fiske litt på isen også, da er ikke akkurat isfiske i 20 minus. Det krever sin mann og sin kvinne, for å si det sånn. Det er grenser til selvplaging. Så jeg tror vi greier oss fint med 10 minusgrader isfiske. Jeg leser at det skal være bra fiske det andre. Så det gjenstår jo å se. I hvert fall god kvalitet. Så det blir spennende. Da ser jeg det har gått ras i den bratte granittsiden her på andre siden. Det er fascinerende å se. Men nå må jeg få i meg noe mat. Eller jeg må få opp et telt. Vi får se hvor vi begynner. Denne gangen så har jeg valgt et telt som har det beste fra to verdener. Det er kuppel, og det er tunneltelt. Så denne gangen så har jeg valgt Hilleberg Sagittarius. Det var godt å komme inn i teltet. Kjenner at det ble varmt der inne. Selv med alt åpent. Jeg sitter ikke inn i teltet, men sitter jeg faktisk ute i teltet. Så det er godt å kjenne varmen. Det ble veldig kald. Antagelig spurt jeg er dehydrert og sliten. Jeg ser min nye venn her. Det er han måleren her. Det er ganske sensitiv. Nå viser han jo en plass mellom 30 ppm med CO her i teltet. Og det skjedde ganske umiddelbart når jeg hei på stekpannen her. Men det er jo langt ifra de farlige nivåene. Denne pølsestekingen den pågår jo bare i knappe 10 minutter, og du skal være eksponert for sånne her nivåer i over 12 timer, for det skal være noe farlig på ferdet. Så
Så, men det er artig å ha litt kontroll på hva som skjer i teltet. Ja, da gikk jeg på en liten smell i all temperatur. Jeg skulle til lavlandet, for det skulle bli mildt og fint. Nå viser jo temperaturen 21 minus. Så ikke helt den komme da. Så, det jeg må gjøre nå, jeg har tatt frem den andre soveposen, for den får jeg garantert bruk for i kveld. Og så må jeg begynne å tine snø, sånn at jeg kan få meg en varmeflaske i soveposen. Og dette er jo erfaringen etter siste gang det var dritkaldt. Det virker som jeg ikke er helt ferdig med denne kuldeperioden. Da har jeg fått en varmeflaske i lesten. Da er jeg egentlig klar for natta. Så da gjenstår det egentlig bare en ting å si, og det er god natt. Og så satser vi på en mildere dag i morgen. God morgen. Faktisk en veldig fin dag. Temperaturen 10 minus. Forstår det som kan. Jeg synes jo ikke det var kaldt i deltatt. Så det var veldig fint ute. Og nå ser jeg sola begynne å komme frem her også. Du ser at det holder på å tine opp. Så det er litt kondens i forteltet her som holder på å renne av veggen. Ellers så har jeg fått i meg kaffe, hører litt på radio, og tenkte jeg skulle få meg noe å spise. Kjenner latskapen på om jeg gidder å lage egg og bacon, men det er vel kanskje greit å få redusert vekta på denne pulken. Jeg synes det jeg hadde endelig et ordentlig fortelt her, så skal jeg bruke det til alt det er verdt. Så jeg flytter bare matlagingen ut i forteltet, og så får jeg lufta ut med en gang. Og så blir det ikke så mye fettsprut og sånt på utstyret inne. Det er jo kjipt å få det på sovepose og liggeunderlag, og det blir ganske grisa over tid. Så jeg synes det her er veldig greit å kokulere i forteltet når man kan gjøre det. Så der! Da var frokosten servert. Så venter jeg på kaffevann, og så blir det gode greier der. Jeg begynte å gjenbruke de her. Bare tømme ut det gamle grute, og så cirka der. Og så kjøper jeg ordentlig kaffe. Og så har jeg funnet ut at det er to sånne skjeier oppi der. Dette systemet det fungerer faktisk veldig bra. Det koster litt selve posen. Men det er jo posen jeg kjøper for jeg skal gjenbruke den. Så for meg så er det helt topp. Og kaffe, han er kjempegod. Det burde dere teste ut.
Nå skal jeg bare få i meg kaffen her nå, så skal jeg klare på meg, så skal jeg gå ut på isen og så begynne å bore hål og så sette ut ståsnøret. For å se om det er hva som bor her i vannet. Jeg vet ikke om det er røye her, men det er garantert ørret. Det var veldig fint her. Likte jeg meg. Hva i svarte? Knekt! Det var fisk. Å, dæven, her er fisk. I helvete. Hvordan skal du gjøre det her? Det er såpass at det knekkes. Bruk det, da er det faen meg. Svær fisk. Fin fisk. Satan. Her er fin, fin fisk. Helvete. Her snakker vi fisk. Shit, altså. Shit. Jep. Han er tynn sena, synes jeg. Ja da! All right! Ja! Det ble... Ja, det er fin, fin den her. Skal vi ha artig å veie den? Ja, kilos fisk! Første gangen. Kjempegeir! Ja, det er ikke noe å se på kvaliteten på det der. Kjempebra. Ja, jeg ble glad. Vi hektet den etter erfaring fra sist gang. Den er en like stor som forrige. Nei, det er en åtskyldig mengel. Ja, nå begynner det å skje på meg. Å, ja da! Satan i helvete. Ikke langt unna det forrige. Skal se en flott fisk her.
Det er jo en fantastisk dag i dag. Herregud. Sola varmer godt. Til å være begynnelsen av mars. Oi, oi, oi. Og det beste er at jeg har alt det her for meg selv. Jeg har ikke vært menneske. Nei, nå må jeg få i gang kaffen der, for nå er jeg kaffetørst, og så må jeg skynde meg ned på isen og se hva som har skjedd i løpet av natta. Om det røsket sunn alt der nede. Det gikk hardt ut av bruket i går. Det er jo bare søppel igjen av den fiskestangen, eller pelkestekken som jeg fikk de to fiskene på. Så den går i søppel når jeg kommer hjem. Det er et hotellrom i verden som er bedre akkurat nå. Jeg er spent ned på isen her nå. Hva er det som, eller om det er noe på snø da? Røyeblink med maggot. Ja, det må jo røske noe jævlig til. Sola har gått ned. Vært bakom fjellet en par timer nå. Og det roet seg litt på vind. 12 minus.
Så sjekker jeg nå fuel-situasjonen med den. Jeg har A4-en har liter igjen. Det vil vare i ca. 2 dager hvis det fortsetter denne kulda. Så vi får se. Jeg blir ikke å spare på drivstoffet, for jeg orker ikke å sitte her og fryse. Det gidder jeg ikke. Temperaturen viser nå 16 grader. Og skal nå ned på isen og sjekke om det går på noe fisk. Og etterpå så blir det da beefsteking med stekt paprika og stekt løk og provence-poteter, så det ser jeg frem til. Men det er såpass kaldt her nå at jeg må faktisk ha 2 brennere i gang for å kokulere litt. En for å holde varmen, og andre rett og slett for å lage mat. Polarisen gjør jo en kjempejobb. Dere må ikke misforstå, men jeg er negativ til Optimus Polaris, så er det jo pumpa jeg er negativ til. Ikke selve brenneren. Brenneren er helt utmerket. Det er pumpa som ikke er bra. Ja, det var jo god holde fra i går. Nettopp kommet inn. GoPro-karen mitt svikter på grunn av temperaturen. Det var ingenting på bruket så langt. Nå skal jeg fyre opp det andre multifuel, visplaten. Og så begynne å steke biff. Sette fyr på hele brenneren. Men det er sånn en forvarming skal se ut. Det skal bli godt og varmt. Ja, 20 minus igjen. Alt fryser og batteriene bare dør. Så nå tar jeg kveld, og så satser jeg på en mildere dag i morgen. God natt. God morgen. Nå hadde vi 23 minus i natt. Det var ikke helt det her jeg så for meg. Det skulle bli... Jeg skulle jo ha under 10. Det var det jeg hadde bestilt.
Jeg har sett, jeg er på tur ned på isen nå for å sjekke stengen. Og det er jo et nydelig vær i dag også. Og det blir sikkert sånn som i går at sola går ned i 2-3 tida, og så blir det jævlig kaldt utover resten av dagen. Men jeg får nå bare prøve å gjøre det beste ut av det. Jeg har sett over fuel-situasjonen, og det har jeg ca. 4 liter igjen. Og det skulle være plenty til å rekke til i morgen. Selv om det skulle bli 25 minus i kveld. Men da er jeg kommet frem til første hold der, og ser allerede at det er action på stikket her, så er det bare å følge med. Oi, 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 der merket at det var, ja. Kjennes ikke fryktelig stor ut. Han var ikke veldig. En fining. Ikke kjempestor, men det var fin. Det blir med hjem den også. Temperaturen er nå ute til 14 minus, og det er faktisk utrolig deilig ute. Det er så tørt, det er vindstille, sola varmer. Det kan gå bare i sånn ordentlige ullvotter og luftige klær. Det er helt herlig. Opp på en liten skitur. Her på å gjøre noe annet, bare gå og sjekke ståa på isen. Mye flott vær, men du får ikke lov å røre noe som helst. Det er verna. Hvis du rører en død furu her, så er det faktisk et lovbrudd. Så respekter det. Det er veldig fint å gå her og se at ting er faktisk urørt. Ordentlig skog her. Skikkelig blandingsskog. Nå har jeg 19 minus her oppe med teltet. Og så har jeg tatt sensoren nå, og så har jeg lagt den opp i isen. For å se forskjell. Jeg merker det er bra forskjell på isen og her hvor jeg har telt. Det er sikkert lenge, for det her vil jo fryse. Nei, nå skal jeg få fyrt opp inn i teltet, og så skal jeg få lage meg noe mat. Jeg kjenner jeg begynner å bli litt sulten. Og så ser jeg at kommer inn skia du fra kysten. Det kan være greit å få en natt som ikke er 20 minus. Kan du hoppe på under 10.
Det har vært fantastisk. Åh, det var en lifesaver. Få i seg varm bidos. Og to multifjuler i teltet. Det... Og fikk jeg varmen tilbake. Det er ubehagelig å begynne å fryse sånn der. Det er ikke noe artig. Så... Det jeg skal gjøre nå, skal jeg begynne å pakke så smått til i morgen. Så slipper alle på med det i morgen tidlig. Sånn at det er mest mulig bare å hive ut i pulken. Det er jo meldt voldsomme mengder med snø i morgen, så det skal bli interessant å se hvordan vi har kommet seg ned. Det skal vel gå greit, men jeg burde jo egentlig ha dratt i dag. Det er ordet enkleste, men det var litt for fin dag i dag for å ferdig hjem. Så får vi se om vi blir å angre på det i morgen. En annen ting jeg glemte å si om den temperaturen. Så ser jeg nå at han har jo en low her på 24. Det vil si det at i stedet jeg hadde 19 oppe her med teltet, så hadde jeg 5 grader kaldere nede på isen. Og det er en høydeforskjell på en 4-5 meter. Jeg hadde akkurat vært nede på isen nå, så har jeg sjekket ståsnørene den siste jobben. Så. Det var ikke noe. Så alarmen er satt til 7:30 i morgen tidlig. Det er veldig tidlig for meg. Og så blir det en tidlig start, for jeg tror det kan bli en litt tung dag i morgen med all snøen. Dette ser dere på 20-tallet. Det blir ikke bedre. Yes. Nei, men da gjenstår det bare en ting å si. Det er god natt. Morgendagen blir nok sikkert litt sånn intensiv, så det blir full fart, og så er det å komme seg av gårde. God morgen fra teltet. Jeg stod opp en time før. Klokka er 6:30 på morgenen. Jeg har hørt på at vinden har tatt seg opp klokka 3 i natt, men det er ikke ordentlig som har vært som det er. Det har også begynt å dreke seg til på neversonten. Det har heldigvis ikke kommet så mye som jeg hadde fryktet. Ennå så vel jeg å finne pelkesteken greit, men... Jeg skal ikke drøye det så veldig lenge. Så... det var en enkel, real frokostblanding til frokost. Kaffen står og trekker der nede i posen sin. Så kjapp opp kaffe nå, og så er det ute og trekke opp pilkestikken. Og så er det å begynne å pakke leir, og så kommer det seg av gårde. Det jeg er litt redd for, det er at jeg skal faktisk sny inne med bilen. Ikke sny inne her oppe, det går helt fint. Bortsett fra at jeg har for lite fuel til å være et døgn her. Eller i verste fall 2. Så hadde det ikke vært for det, så skulle jeg ha stresset litt mindre, men jeg må prøve å komme ned til bilen før det. Før jeg snyer inn. Da er jeg sånn 80% ferdig med pakkingen innvendig. Det er egentlig bare å hive ut de største tingene og så begynne å pakke ned i pulken. Men først så må vi jo ned på isen og sjekke tilstanden på bruket. Det kan jo bli spennende. Jeg er ikke så glad i så stresset det morgen, men noen ganger så må det bare gjøres. Thank you.
helst ikke jeg snyer så sinnssykt mye. Så jeg tror det skal bli en rimelig grei tur ned. Skal jeg bare få gi meg siste lokalkaffe nå, og så få i pulke. Kom av gårde. Det var ingenting på stikket på isen i dag. Sånn er det. Men jeg er fornøyd med de tre jeg har fått. Så det blir en fiskemiddag da jeg kommer hjem. Da var det pakka, klart, og har et flott skispor å følge hjem. Det hadde heldigvis ikke snøet så mye som jeg hadde fraktet, så det her det ser lovende ut. Hvis du har sett så langt, og enda ikke har abonnert, så burde du kanskje vurdere det. Nederst er hjørnet med pekkraften. Trykk på abonner, det setter jeg veldig stor pris på, og det hjelper kanalen veldig mye. Jo flere abonnenter jeg får, jo flere visninger, jo mer hjelper det kanalen, og jo mer turer og utstyr kan jeg teste ut. Og så vil jeg meg få takke for denne turen. Og så før jeg så meg kommer tilbake med en liten sånn senvinter isfesketur på, jeg har noe endelig lyst til å føre på Øyfjellet. Men da skal det først bli helt andre temperaturer enn det har vært nå. Men det har vært en fin tur uansett. Jeg har sett stor pris på denne turen, selv om det har vært litt mye jobb til tider med varming av vatten og holde tint ting og mat. Og. Yes, nei, men ikke neste gang. Vi snakkes. Ha det godt.